Hva sa vi? En av oss må være lokkedue. Bilkast, tak eller hjul? Hjul, selvfølgelig. Hvorfor var det selvfølgelig? Prøv å se en film. En slengt bil lander alltid med hjulene opp. Kom igjen, da. Jeg tror ikke jeg egner meg til det her! Fredsilla tid! Help! Wasabi, er alt i orden? Nei, jeg har det helt topp. Adrenalinet strømmer. Jeg kjenner det. Ok, hvem er neste? Bare prøv deg. Jeg sa bare prøv deg. Mens jeg rir denne adrenalinbølgen. Hiro, føler du deg bedre nå? Jeg vil føle meg bedre når vi slår Yamas roboter. Vent litt. Hvor lenge er litt? Du, bak den døra. Velkommen til S-Fit virtuelle guide. Denne lørdagen må gjøre Haraskogens moroløp. Moro. Ja, man må sende ut de andre båtene som en distraksjon. Du er her. Her? Jeg vet jeg er her. Hvor er her? Dere, Yama brøt seg akkurat inn på skolen. Jeg tror den har veldig lyst på den tingen på Granvilles kontor. Seriøst? Det er en brevpresse! Og du, vi er litt opptatt akkurat nå. For mange roboter! Hiro, du må komme deg ut derfra. Nei, Baymax og jeg skal finne en måte å synke Yama på. Vi kommer så fort vi... Kompis, tid for å være superhelt. Først tar vi den der. Er du klar? Ja. Se Big Hero 6 TV-serien på Disney Channel.